fikk lyst på KitKat og Pocky, og så kjøpte dere fra en eller annen sånn dealer, og så det varmt ute, sånn at de hele liksom smelte litt. Ja. Men din landsviker. What? KitKat? Jo, jeg skulle... Ja, nei, det var bare fordi at jeg hadde lyst på forskjellige typer. Ja, men du så kjøper det... jo Quick Lunch i Norge, ikke KitKat. Jeg vet, jeg kjøpte det fra en dealer. Hører så feil ut. Ups. eBay. Hey, thank you. Multitwitch, bra korker. Hei, Lingsholm. Velkommen innom. Jeg prøver å huske et program jeg skal starte. Borderless Gaming World. Åh, herregud, jeg burde ta den formelen der, men det gjør ikke jeg. Åh, ja, koffein, ja. Never mind. Tok meg litt tid. Hvem er Sake egentlig? Sake er Zacharias, som jeg spiller en del med. Han er en del av Slåsskraft-gjengen. Hæ? Er du ikke det? I don't know. Nice, nice. Uvant av statur. Uvant av statur. Er du litt lav i dag, Sake? Eller er du bare langt unna mikrofonen? Jeg har mikrofonen nesten inne i kjeften. Oh. Jeg muter det. Nei, det er det jeg prøver å finne ut av, hvorfor mikrofonen din er lav. Mm-hmm. Hva driver Sake med til daglig, spør Beams of Strange. Til daglig er jeg, det man kaller en site manager, for et datacenter her i Oslo. Jeg tenkte han skulle få lov å svare selv, for jeg hadde sagt datating. Oversatt til Lemans, så er det IT-vaktmester. IT-vaktmester. Yep. Site manager for et datafirma i Oslo. Datacenter. Datacenter, ja. Ja. Beams of Strange journalist, og der er stille 1000 spørsmål. Det er fint. Og jobba som IT-journalist. Skal se. 1, 2, 3, der. Høres Sake bedre ut da? Kanskje jeg skrur deg ned? Det er jo ikke gjort. Nei, det så ut som da når Discord skulle slå inn og ut når jeg snakker, har det endret seg. Aha. Hei, Stiffe Hogg. Mumble for the win. Vi liker Discord. Eller, Antonia liker Discord. Ja, vi prøvde Mumble, men det krevde jo så mye vedlikehold. Ja. Militantene IT-tekniker, første og andre linje support. Det kan vel kalles grunnskolelærer. Eller avansert telefonsvarer. Jeg har vært første linje i mange år. Avansert telefonsvarer. Helt opplevd noe vedlikehold med Mumble, egentlig. Mm. Nei, altså, ikke vedlikehold med Mumble, det var vedlikehold av brukerne. Ja. Den andre var sånn, hvordan installerer jeg programvara? Hvordan setter jeg opp? Og så, ja, sånn, ja. Ja, vedlikehold. Discord, veldig mye enklere. Ja, pluss at den blitt en de facto default for de fleste streamere. Au! Jeg vet ikke hva Sake gjorde, men dette hørtes litt vondt ut. Det var 1500 kroner som falt i gulvet. Ok. Gamle tastaturet mitt. Når har dere tenkt å restarte modpack-serveren? Vi skal ikke restarte, vi skal kjøre en server-tour den 10. mai. Ja, server-tour er som, liksom det siste krampeskrittet før man resetter. Nei, det er sånn midt i. Do we have a keyboard doctor in the house? Nei, men dere har en doktor i huset. Jeg har 4 tastaturer foran meg, altså jeg har nok. Ja. Hva er det? Tastaturet her bør da, hentet på posten i går. Velkommen, Lingsholm. Militanten venter på en erstatning som autosvarer, som sier, har du husket å skru maskinen av og på igjen? Og her kan du få et nytt passord. Du burde spesialisere deg innen keyboardmedisin, Antonia, etterspurt yrke. Det er musesyken. Jeg ser Sake logge på, så da gjør jeg jo det.
Er du i huset mitt? Nei, jeg er ikke det kort. Nei, du er en god talemåte. Ja. Windows 10, 18.03, updaten gjør mye rart. Ok. Ja. Alle lyder er plutselig på max og sånne ting. Mm. Jeg tror jeg har glemt hva vi drev med. Det var det jeg frykta, egentlig. Prøv å finne ut hva som gjør med musa med nå. Dette er dagen for å streame, ja. Ok. Jeg får bare bli vant på at den er hypersensitiv. Ja. Happy. Jeg hadde jo laget en sånn smørbrødliste om hva vi egentlig skulle gjøre i dag, jeg. Conquer the world og litt sånn forskjellig. Det var siste tingen. Det var Rulegata. Rulegata, ja. Det var samme det. Det er så. Det var det jeg skrev, skal jeg si. Det stemmer det. Jeg laget en gave til Sake. Wait, har du ikke bursdag enda, jeg? Åpne den kista her. Vent litt, prøv å finne smørbrødlista di. Der var den. Hvilken kiste? Den her. Knekkebrød, ja. Mm-hmm. Ambolt? Ja! Ja, det står på punkt 1 på lista di. Jeg lager ambolt. Skal jeg lage, eller skal du lage? Kan da. Du lager, du, siden du har tatt den. Nei, men jeg skulle kaste til deg. Bare kast jern på meg, du. Er du klar hvor vondt det gjør? Det er blokker i bunnen, er det ikke det? Blokker i toppen. Why? Nei, altså... Den står på en sånn... Du har ingots. Ja. Hvor skal vi plassere denne sånn at du blir fornøyd, sånn at du ikke ødelegger den en gang til? Kanskje her inne? Eller her ute en plass. Plassere den her, siden vi har en... Sånn, så vil du ha neste punkt nummer to, er depth-strider på ting. Ja, jeg husker hvorfor jeg skulle gjøre det først. Skal du ha nye sko? Mine er ikke så veldig langt unna for å være splitter nye. Ok. Vi kan lage Depth Strider 2 eller Depth Strider 3. Jeg har vel nok til å lage tre av de to av dem nå? Ja. Har vi to bøker med Depth Strider 2. Ja, da trenger vi fire av de bøkene da. Nei, for vi har en Depth Strider 3. Ok, ja. Men har vi nok levels da? Ja, fordi at jeg har jo drevet å slåss mot ting. Det var okay. Derfor vi skulle gjøre det før vi begynte å dø. Ja, for derfor jeg har hele en. Jeg har 17. Jeg driver og lager bootstrei. Hva vil du ha at skoene skal heite, da? Sakes tøffler, som vanlig. Sake tøffluser. Tøffler. Tøffluser, faktisk. Er det med en F eller en L? Du er litt smart av oss, så det er bare nesten du gitte. Er det med to F'er? Du har fullført skolegangen, det har ikke jeg. Tøffluser. Jeg får sikkert snart svar om at det antagelig er alt teiting. Tøffeluser eller tøffler? Ja. Jeg sitter og venter på at chatten min skal gi et... Jeg tror chatten din sovner, ja. Ja, jeg tror jeg jo. Tøffeluser eller tøffler? Lurer på hva som står i den medisinske rapporten. Fikk et tyngre metallobjekt i kraniet. Du kan banne på at du finner sikkert noe annet som dør til årsaken, sånn som kreft eller et eller annet. Metallobjektet har ikke noe med saken å gjøre, liksom. Vet du hva det er? Dødsmeldingen er... Ikke don't get me started. Det er liksom sånn... Det var en hjerneblødning som skjedde på grunn av en hjernemetastase som oppstod grunnet en... Ja, tøffeluser. Greit, det var det ene som svarte. Da har jeg vært det tøffeluser. Vi har en Petter i HD, faktisk. Hei, Petter HD. Da putter jeg de gamle skoene mine til Odre og ære, da. Helt sikkert skriver feil en eller annen plass, men I don't give a freaking damn. Jeg lurer på om jeg skal lage respiration på en jernhjelm, jeg.
Er det ikke bra nok med hare på dykkehjelmen din og sånn? Jo, men jeg tror faktisk ikke jeg klarer å lage en jernhjelm med dykking på, jeg. Ja, vi har en dykkehjelm til hvis din er utslitt, altså. Jo, jo, jeg skal ta den, men jeg tenkte bare jeg skulle se om det gikk an. Nei. Vi gjør det senere. Jeg har en gullingott. Kanskje kan da... Og vi har tatt gullstatuen, har vi ikke det? Er det monumentet? Jo, gullmonumentet har vi tatt. Ja, for da kan jeg da reparere hjelmen min med en ingutt, kanskje. Kan vi handchaine ting også? Ok! Next on the list. Sjekke kiste. Ja, den som er nede her. Ja. Min sin. Din sin. Min sin. Alle kuer er i veien. Du kan gå rundt. Jeg går det rett bak der, da. Ja. Emeraldblokk og to hvete. Og en ku. Ser du kua bak her? Den er jagger meg nysgjerrig. Hvor mange... Vi har tatt emeraldene, har vi ikke det? Jo. Ja. Men da kan vi jo... Når vi får flere emeralder... Osterpopp. Jeg stammer litt akkurat der. Men da kan vi lage kaker, da. Det kan vi. Vi trenger bare å finne frem alle melka vår. Jeg har to bøtter på meg. Som straks er full av melk. Jeg har to melk. Jeg har også to melk. Da har jeg bare en melk. Og... Kan du kaste den på meg? Den ligger rett foran deg. Jo, men jeg har satt alt i crafting-vinduet. Sånn er det når du er gira. Ja, men det er sant. Drikk litt dekaf. Nei. Oi. Kake! Vil du ha kake? Jeg håper å si du kan sette den her, men det er bare forsvinner den. Mm-hmm. Jeg er ikke sulten, jeg. Da skal jeg fikse litt melk. Men hvorfor har jeg så mye sand? Skal vi lage glass? Det har vi også her. Hva er nummer tre på lista? Nummer tre på lista er sjekke kiste. Ja, det er det vi har funnet ut, men... Kom på hvorfor at jeg ikke har vært på serveren. Aina gir opp og mente på at jeg burde prøve litt vanille først. Nei. Nei. Se for meg at Antonien tar med seg adrenalin hjem fra jobb. Nei, det gjør ikke jeg. Neida, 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 neida. Vi skal jo ned og hente sandsaker. Ja, det er punkt nummer 4. Jord var det vi skal hente. Ja, det var punkt 4. Åh, oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. Jeg sa at punkt nummer 3 var å sjekke siste. Og vi må, skal vi ta med oss svampa også ned nå? Vi kan ta det med oss. Det var skal clay. Du ha halvparten da? Clay skulle hit. Jeg må lage en hakke og et sverd. Vil du ha hakke og sverd? Jeg vil gjerne ha hakke, men jeg har øks. Tre. Ok, da trenger jeg litt pinna. Jeg har perfekt amount av pinna. Så skal jeg lage... Du vil ha hakke, sant? Ja. Den ryker jo... Den er halvøst, men den ryker etter hvert. Kom nok. Så jeg har lært meg at jeg skal lage øks. Sjå. Mm-hmm. Sjå. Gjer ting. Leinar, ja. Ikke hør på Einar. Han er bare Leinar. Han er bare Leinar. Einar er ikke her, så det er noe bare skjærer dere vil. Nå er jeg med kiste. Og mat har jeg med meg. Kokt fisk, jeg tenker med meg tre. Jeg tar med meg en ice shard. Åh, jeg tenker med en stekk med ice shards, ja. Jeg har melk, jeg er litt usikker på hvorfor, og jeg har to fakler. Åh, dette her er dårlig. Kanskje vi skal ha med litt... Du må se i kistene! Åh, folk kjente å bli kjempestolt. Korkar kjente å bli kjempestolt. Kokt fisk. Det er fint. Ja. Og rotten flesh kan jeg ta med. Hæ?
Men den viktigste kista har du ikke ryddet. Hvilken da? Den dyre. Dyrere kista, den vil jeg jo ikke gjøre noe med. Nei, men du har ikke ryddet den. Det er for eksempel to egg her. Hva skal vi med de, liksom? Og vi har laget det nå. Ok, greit. Nå har vi tatt egger og putter det inn i. Her har vi ikke fått. Håper på at jeg får en kylling til du gjorde det. Ok. Geronimo! Ja. Det var den her, var det ikke det? Ja, den var dytt med unna, det. Oi, verden ville ikke laste helt. Jeg er ikke vel her nede. Har du ikke? Oh, der var en Death Stranger også, ja. Så flott da. Jo, jeg har spånet litt støpp, jeg. Hvis du ikke hører det. Ja, da. Mm. Skal vi gå ned til den plassen vi skulle? Ja. Æsj. Her har det så litt annerledes ut enn det gjorde før. Neida. Vi skal helt ned på bunn, skal vi ikke det? Jo, omtrent ish. Husker ikke helt hvor vi skulle, men vi går jo bare nedover, jeg er så veldig. Au! Ikke gå ned der. Nei, har ikke gjort det heller. Au! Sorry. Tok han! Tok du han? Herlighet, så mange creepers det spawner her da. Jeg husker ikke helt veien, jeg ser du. Jeg hører Blaze. Ja. Bare dytt meg, du. Hvor mener jeg å dytte deg? Jeg hører Blaze. Hun liker jo veldig godt å spille Overwatch. Overwatch liker jeg å spille, ja. Stemmer. jeg fant det. Ja, ok. Ikke skummelt i det hele tatt. Overwatch og Minecraft. Ja, Minecraft spiller vi nå da, så han spurte hvilke andre. Oh, sorry. Oh, nei. Pay attention. Jeg prøver liksom å komme lenger fremover. Sorry. Jeg ser squids. Og jeg så skellies. Det var det som var problemet. Det glemte vi å lage skjold. Ja, vi glemte å lage skjold. Subnautica. Spilte du noe i oppveksten? Jeg spilte Seas, jeg spilte Team Hospital, jeg spilte Red Alert, jeg spilte Civilization og Colonization. Diverse. Og please, skyt meg da. Nei. Ikke helt. Stardew Valley liker jeg. Stemmer det. Sorry folk, nå må jeg faktisk konse litt, jeg. Ok, noe nytt du skal begynne med? Nei. Jeg har ikke tenkt det, men saken er kjempenervøs. Jeg klarer ikke. For hva? Jeg vet ikke. Der er Skeletor der nede. Og der er... Jeg tenkte liksom man skulle prøve å skyte det teite tingen der, jeg. Hvis han skyter... Å nei. Å, bad. Bad, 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 bad. Sorry. Åh-åh, åh-åh.
grøysake. Wow. Hva var det Einar snakket om som du trodde var et spill, men ikke var det? Og det var disk fragmentation det. Ok. Det var så meningen av saken. Jeg klarer ikke å komme ned dit uten å dø. Sand tok ikke jeg med meg. Ikke blokker heller for den saks skyld. Ups, det var ikke der jeg skulle ha den. Det var der omtrent. Nei, det var det ikke. Det var der. Der er den trebrei. Og da vi setter den der. Ja, det blir logisk etter hvert, nå hadde jeg bare gjort det jeg skal. Skremt meg. Jeg er ikke nervøs i det hele tatt. Da, der kan vi komme oss ned. Hvis jeg bare kommer bort og skyter på. Oi! Do! Du var nervøs for å komme ned dit? Går det bra? Ja. Åh, oh, sorry at jeg er ikke i chat nå, egentlig. Fordi at jeg klarer ikke å tenke. Det er søndag, så er jeg ikke påkrevet. Skal jeg komme ned, eller? Du får lov til det. Jeg må bare tenke hva jeg tenker. Du kan tenke hva du tenker. Ok. Du vurderte å lære norsk? Ja. Okay. Jeg vet ikke hvor mye av den plassen under her som er hvis vi teker vekk, klarer vi å få... Oh, herregud! Har du sett den her, eller? Ja, det er derfor at jeg står her oppe. Fast det er en silverfish bak deg. Ja, tok du med en TNT? Nei. Hva er det du driver med nå, da? Vi skal lage et 4-4-bur. Ja, men veggen her kom nedover. Mm? Veggen ved siden av meg kom nedover. Ja, jeg må prøve å drikke litt vatten. Litt sånn. Og så prøver jeg å slippe ned den. Du klarer at når du gjør det, så slipper du ned alt det som er rundt oss. Det er derfor jeg gjør det litt gradvis, da. Vær litt forsiktig. Det kommer en spider. Ja, det er det jeg mente, som kommer rundt oss. Ja, men jeg prøver å gjøre det gradvis.
Der er jeg død igjen. Jeg har liksom håp om at jeg skulle klare å komme ned dit der da. Det er bare svømmende. Jo, det er jo bare tusenvis av ting der nede da. Mhm. Jo. Men før vi tenker på å komme ned, la oss finne en vei å komme opp på først. Sånn. Ok. Kom til å tenke på at da jeg introduserte Aveline som knapt hadde spilt dataspill til Duke Nukem. De krekene nedi her er Elder Guardians og Guardians. Vent da. Antonio, jeg har en plan. Ok. Som prøver liksom ikke... Ops. Den heter Prøv å ikke dø. Ja, men det er jo enkelt å bare gå vekk. Fader. Det var feilplisert. Åh, så fikk jeg jo sånn forbaska effekt da når jeg gikk dit. Ja. Holy crap. Har ikke du hatt den effekten ganske lenge da? Jo. Jeg må komme meg bort en eller annen plass for å få ned mer. Ja, det er ikke det å bare putte på denne under denne steinen her da. Hvor ligger det med sand? Jeg har masse. Holy crap. Feilplassert. Alt er feilplassert. Alt er feil. Holy crap! Hvor kom deg fra? Her oppe. Er det bare meg, eller så blir det litt mørkere her nå? Åh! Ok. Au! Du mistet hjelmen din, det er derfor det er mørkere. Ah. Holy crap! Ikke bare mistet hjelmen, men mistet også genseren min. Hvor da? Jeg tror du har gjort det. Ja, genser hadde jeg aldri. Har du lyst til å bygge opp igjen vegga, eller? Med hva? Du kan få støff her, altså. Jeg tenkte vi skulle gå tilbake og finne med mer rustning, jeg. Ok. Før jeg kreperer. Ta med meg melk, da. Oh no. Ja. Jeg tror jeg kommer til å dø her, ja. Hvordan pokker kommer jeg opp, da? Bra. Kiste. Sponges. Bøtte i den kista, jeg. Mhm. Og så tror jeg du kommer deg opp der. Jeg gjør ikke det, skjønner du.
okay. Vi da bygger igjen det spiderhullet der. Ouch. Jeg gravde meg selv inne. Sage. Mm. Dør. Ja. Av silverfish. Ja, det var det jeg gjorde, tror jeg. Jeg har rundt meg selv nå. Og du hadde melk på deg? Ja. Da klarer jeg å ta vekk silverfishbornen, tror jeg. Å nei. Så dette her da, hvilken vei gikk man? Ja, der forsvant hjelmen min nå, ja. Kos deg masse. Åh, vi skal prøve å ikke dø. Optimist. Ja. Det er tross alt oss, jo. Hm? Det er tross alt oss. I'm lost. Silverfishborn er nede. Det er bra. Jeg er et eller annet sted i verden. Bygge opp sånn at det er enklere for deg å komme seg til meg, tror jeg. Ja. Hvis du tar med deg melk, så er det supert. Ja, men du har jo bøttene. Det er bare en... En av dine bøtter, tror jeg. Du skal ha alle fire. Ok. Jeg hadde alle fire på meg da jeg døde. Ja, da er jeg forsvunnet en plass. Jeg legger en sponge, sier for det kan hende vi trenger nede. Jeg teker med det jeg har av støff oppe. Jeg driver bare å gå rundt og rundt i den labyrinten her, ja. Ja, jeg tror jeg må opp og hente både mat og... Ja, bollene hadde du også. Jeg er på vei. En plass. I'm lost. Oh. Oh no, no, no. No, no. Du, altså, lille... Oh nei. I'm lost. I'm dead. Du, det er så mye ting her at jeg kommer til meg opp eller ned, eller fram eller tilbake. Ja, ok. Jeg døde deg. Jeg så deg da. Der fant jeg mine fancy blokker. Da fant jeg veien ut. Veien ut eller inn? Ut. Ja, jeg må nå ha hentet søffet. Bloody hell. Ned. Ja.
Hallo, du hadde et veldig gult navn, så det så jeg faktisk ikke hva som sto. Jeg tror ikke det går ned der. Åh, jeg må ned hente ting. Du er i verdenssaket, spør Korkar. Nå skal jeg greve seg kake. Jeg fant det fancy blokket mitt til sake. Det var ikke den veien her. Jeg gikk i sted. Der er sake. Var du i nærheten av tinga? Jeg var i nærheten av noen som drepte meg. Oh no. Jeg mistet noe rustning nede i det hullet der. Silverfish kom den veien. Ok. Det var ikke dit jeg skulle, nei. Kan du slutte å følge etter meg, Silverfish? Det kan tydeligvis ikke. Jeg hører deg. Nei, kanskje. Vet du hvor ting er? Jeg vet ikke hvor jeg er, så nei. Oh, bloody hell. Da er jeg feil vei. Jeg vet ikke hva som er rett vei. Der var en silverfish. Sorry. Jeg går rundt deg nå. Kake! Det er ingen kake. Det er en god start på dagen i dag. Ok. Saltinga våre. Jeg sa god start på dagen i dag, jeg. Her er ikke starten av dagen. Å nei. Jeg hadde en nabo som stod og hylet og skrek ut av vinduet. Ja. Som vekte meg. Personen over mitt har jeg lenge trodd at det er dame som bor. Personen som stod og hylet og skrek ut av vinduet var en gubbe. Ja. Og dame som skrek tilbake fra nede var en dame. Og de master noe om at de hater hverandre, og ja, jeg var ikke helt våken, så fikk jeg ikke med meg alt. Nå blir det etter hvert stille, så gikk jeg på toalettet, og da hører jeg politiet dreie hamre på døra over meg. Hmm. Så noen har vært uvenner i dag til de. Oh, nice. Sist gang det var uvennskapet, så var det min del politiet hamret på. Hmm. Det er liksom det siste du forventer å se når du åpner inngangsdøra, det er da politiet full utrykningsutstyr. Ja. Du, jeg tror det er tingene våre tapt det. Det har jeg trodd lenge, for jeg vet ikke hvor jeg er engang. Finner du veien ned? Nei, jeg finner ikke veien ned, og jeg finner ikke veien noen plass. Åh. Der er du. Ja. Det var en kiste da. Åh, satan da. Ja, flott. I'm dead. Ok. Jeg datt ned.
Gå ut, se om du finner en vei da, før du dør. Ja. Å, så ufattelig frustrerende. Jeg har ikke noen blokker på meg. Der, ja. Nei, her jeg bør. I give up. Her det zombier. Hvor i pokker da? Ikke der. Ok. Ett slag nå är du. Hur då är det möjligt? Jag känner bara går i cirkel. Jag tror vi gör det väl. Här är för utgången. Här kom vi ju ned. Och här står en kryper bak. Hur gick vi efter det? Vi gick inte ner här. Det är säkert. Vi gick inte ner här. Fann du vägen? Nej. Jag gjorde det. Jeg holder på å bli gal av det. Fant du veien? Nei, jeg hoppet ned et sted hvor jeg klarte ikke å komme opp igjen, så det innså jeg at jeg får bare hilse på de dyrene som står der. Er det noen som husker veien? Hvorfor vi fant det så enkelt i sted da? Vet ikke. Jeg fant det ikke enkelt, men du gjorde det. Dead. Åh. Det var alt av gravel og sånt det. Jeg må ha med meg gravel ned da. Og sand. Ja, men sand heter jeg. Tok du med alle stekkene? Nei, jeg tok med det som jeg har lagt i kista. Jeg la også ting i kista, så du tok med alle stekkene. Ja, ok. Ja. Jeg har gjort det. Og vi mistet armor og sverd og hakke. Nei, ingen av oss hadde med sverd, men vi mistet... Ja. Og jeg mistet det som jeg skulle ha med ut, forbaska silverfish hos Spider. Jeg prøver igjen. Fett frem, venstre, høyre, rett frem og ned. Okay. Gork, du har heller salt. Veldig salt. Veldig salt!
Han er en zombie, da, i hvert fall. Gå ned dit. Takk. Nope. Dette feil. Hvor kom jeg ned fra her, da? Jeg kom kanskje ikke ned fra her, jeg kom kanskje herifra. Nei, der jeg vel. Det var her jeg slo ned den tingen, så da kanskje jeg kom opp her, da. Jeg kom ned her. Her er fancy stairs satt til sake. Hvis jeg går ned her. Nei. Jeg prøver å lytte etter sånne brønner. Au. Blodig. Do. Hvordan er det mulig å finne fram første gangen, og så ikke finne fram igjen? Jeg vet ikke. Flaks. Ja, det må det være. Åh, ikke sjans, vet du. Altså, vi hadde en vei ned inntil kriperne innredet for oss. Etter det har jeg ikke klart å finne veien. Nei. Vi må jo nedover. Åh, bloody hell. Åh, nei. Legg og zombie er så fin sammenheng. Ah. Synes du klarer å finne dit heller en gang? Det her er nede, ja. Okay. Jeg går rett bak det saket. Ja, jeg sitter fast, ja. Au. Til kriperen kom. Alt hjerte. Ok, så var det da å finne tilbake til meg selv. Ja, det var en zombie der, ja. Gå dit, du. Ja, gå dit, du. Oh, bloody hell, da. Oh, der, ja. Did you die? Nei. Vant du veien? Nei. Hva var der du da? Da? Det at creeperen eksploderte alt rundt meg. Gått rundt. Give me your flesh. Ja, died. Ja, det stod jo rett og slett når den døde.
Hvordan kan vi fikse dette her da? Jeg vil lete mer. Men vi dør jo med en gang vi leter mer. Ja. Militanten, sa du bare en ting, eller var det faktisk en måte å komme seg fram på? Jeg regner med du bare sa en ting. Ikke høyre, der har jeg gått så mange ganger. Har jeg gått ned der da? Det er helt sikkert. Ja, det har jeg. Hmm. Jeg står en sånn bunke med steiner ligger for noe på bakken. Rett før jeg døde. Det er helt sikkert det som jeg hadde med meg. Snakk om å yppe. Det er liksom sånn, slå to ganger, og så bare springe sin vei. Ja, sånn, du driver ypper til bråk også. Hvis du kommer hit. Bak den der, der ligger masse ting. Det er en skjelett bak deg, så pass på at du ikke blir skutt i ryggen. Hvordan i hele sikkert kjøver oss dit inn da? Slå på den steinen. Ta bare et par minutter. Det resatte. På min skjerm i alle fall. Ja, her har det ikke skjedd noen endring på steinen i det hele tatt. Vi er nærme i alle fall nå, da. Jeg vet det. Det her nede er jeg død hele tiden. Var her og var trappa vår ned hvert en gang. Men den har blitt dekket igjen. Jo, kom. Sitter du fast? Jeg har spørsmålet siden noen dekker igjen høler for å komme seg ut. Hva? Jeg har ikke dekket noen ting. Det så sånn ut herifra. Jeg stakk av andre veien. Ja, men... Åh, ble de her. Men jeg dekket ikke igjen noe hull. Det gjorde jeg. Men jeg kan jo bare gå ned der jeg også. Det er ikke noen poeng.
For det er nærme, men det er ikke helt der vi gikk ned. Det er der vi gikk ned første gangen. Nei, for dette er den vi har blokket av. Dette er der det var en spider spawner. Ja, det er der vi gikk ned aller første gangen vi gikk ned. I forrige stream. Ok. For vi har en ved siden av. Som vi har dekket til den på. Rett frem, venstre, venstre. Ok, prøver jeg det da. Fra hvor? Jeg vet ikke. Altså, rett frem av til venstre. Altså, du kommer ned her, du går til venstre. Det er vegg. Hvor er nærheten av der vi var? Sake sa, kom hit en plass. Og så bare hoppe ned en plass. Et høl i... En gang et høl i bakken. Ja, hvor er det? Si det. Jeg har gått med en tur. Jeg angrer. Okay. Jeg angrer allerede. Her var det en trapp. Den er nå borte. Jeg ser navnet ditt. Jeg prøver å høre etter deg. De blazerne. Det var et annet hull i bakken. Hva er det nå? Det er en bi. Det er liksom sånn, jeg kommer jo ikke ned igjen dit. Ned igjen hvor? Til det plassen der vi var. Jeg har ikke sjans til å skjønne hva som er skjedd, fordi at alt er jo... Hvordan skal vi komme oss ned i en dit sak? Aller enkleste måten. Noen bøtter med melk og noen hakke. For det er bare rett ned. Jeg lager to bøtter med melk. Ja, og en hakke. Det er noen blokker sånn at du kan lage en trapp. Eller du får jo blokker når du graver. Never mind. Da kan du grave. Akkurat nå så sliter jeg med å finne de fancy blokkene mine som det kommer ut av herifra. Jeg vil hjem. Og vi har Skelly i basen vår, faktisk. Ja. Det har blitt en åpning der, så jeg. Gå dit. Gorkar har rett. Grav ut alt. Ok. Ok. Hvor i pokker ble det av de melkebøttene som jeg laget? De vi tok med oss? Nei, de som jeg har her en plass. Hvor eksploderte de hen? Har du en creeper der oppe?
Nei, jeg hadde bøtte i inventory, og da er jeg borte. Og da når du ble tatt av dingsen? Skeletor. De kan havne inne i noen av rommene, eller de kan havne etasjen over. Kan noen si hvor det ble opp? Før jeg blir irritert. Ja. Er du der nede? Nei. Nei. Jeg vet seriøst ikke hvor det ble opp. Sånn for realsies? Har du sett det i inventoryet ditt? Ja. Hvis de havner på den tingen i midten, så kan de ha despawnet på grunn av at den dreper jo ting. Men ikke bøtte, vel? Ok, da tar vi en redo og ta en test. Hæ? Jeg tar med en redo og ta en test. Jeg må bare en rask tur på toan. Ok, hei då. Hei! Du fant deg? Ja! Hvor var deg? Skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blokker unna deg. Hvor da? Her. What the hell? Ja, ja. Ok. Men de var uten melk da, så jeg fylte dem med melk. Takk. Sånn tilfellet hadde problemet å finne kuen nå. Tatt med en hakke. Ja, det er for å holde. Hei, Shadow Moon MS. Skal vi begynne å grave, da? Ja. Nei, jeg hadde tenkt å gå litt nærmere først, ja. Ja. Jeg er litt sær sånn. Da bare fortsett rett ned her, da. Gå så langt ned vi kan. Ja. Tar du dekke igjen de hullene her, alle sammen, sånn at vi ikke går feil? Kan du dekke, så kan jeg grave så lenge jeg ikke... Ja. Oh. Er det ikke bedre at du graver en spiral?
Jo, jeg på vei. Åh, drikk melk. Jeg hører det. Jeg har ikke lyst til å se det. Jeg slo på når du sperret den ute. Ja, takk. Yes. Jeg har tenkt å hoppe ut igjen og hente ting, jeg. Hente. Jeg vet ikke om du har... Hente hva? Melk. Ja, det ble tatt igjen. Ja, vi blir tatt likt, altså. Hvor lenge vi står ved siden av hverandre. Så vi driver fremdeles med ta med sand og greve olje. Ja. Nei, vi er på neste punkt. Dø masse, ja. Vi gjorde jo det vi sa vi skulle. Ja, vi er helt etter planen. Men altså, unnskyld meg. Ja. Unnskyld deg. Hva unnskylder vi deg for? Jeg skulle komme til Overworld bare. Ja, men hvorfor unnskylder deg? Fordi jeg holdt på dette, jeg skjønte ikke hvor jeg var. Fordi det er første gangen jeg prøvde å gå ut igjen. Og faktisk ikke dø. Åh, det er første gang du går riktig vei ut herifra. Mm. Riktig. Så det var litt sært. Jeg synes vi kunne tatt og hatt det på glassflasker, det har vært så mye enklere. Kanskje vi fått melk på glassflasker, liksom? Ja, ja. Hvorfor det i England? Jo, altså hvorfor kanskje det var i Minecraft? Unnskyld meg. Ja, unnskyld deg. Vi har også fått det på kartonger. Ja. Oh, hello. Ha det. Ha det. Please ikke følge etter meg. Ses neste uke. Nei. Det var ikke det jeg mente. Det er ikke bestandig å få meg helt hva jeg mener med spøker. Nei. Ikke nå i alle fall. Kom du, eller var det jeg som... Ja, du er her. Ja. Jeg sprang forbi deg. Jeg sprang fordi at jeg skulle prøve å grave litt før jeg ble tatt igjen. Nei, helt greit det. Jeg var litt opptatt med... Ja, jeg hadde mining fatigue, ja. Ja, men da er det jo greit. Ja, du må drikke melk der oppe for å få blikkvitten. Han er med deg tilbake. Ja, da vet jeg det neste gang. Det var en kiste, hører jeg. Kiste med TNT. Jeg gjorde det riktig nå. Ja. Jeg bare hoppet. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg gjorde ikke riktig. Er du mining fatigue? Ja, jeg har jo vært her hele tiden. Drikk melk oppe. Dette her er flott. Jeg har gjort korker, men det er mange år siden. Åja, jeg kjenner meg opp der. Semre. Tålmodighet er en dyd. Husk å drikke melk du nå. Ja, jeg skal det. Du må da ha en tålmodighet. Du er et slags lege. Mm-hmm. Du interakterer jo med sånne idioter som kaller deg medmennesker. Mm. Bak.
du blitt høne igjen nå, da? Drikk melk. Og tatt med ny melk ned. Ja, det sto ikke på handlelista din, men det regner at du så forstod. Ja. Og legg fra deg sånn og sånn. Og hopp ned igjen igjen. Det er en høne i hekken vår. Ja, så. Er det en Antonio i hekken sin? Jeg vet ikke. Hurra, masse blazes. Der fikk jeg blaze med en gang, vet du. Blaze med en gang, ja? Ok. Nei, men jeg blei... ja. Hva går forbi det? Er du funnet masse blazes? Nei, jeg tror de har funnet oss. Jeg bare dekk til og grav videre nedover. Sake? Ja. Jeg dør deg. Jeg så deg. Det er bøtte, da. Mm. Det er melkebøtte oppe på toppen av kista. Nei, den er inventoryet mitt. Holy crap! Hva nå da? Det var ikke en creeper som stod rett under og ventet på meg. Ok. Jeg er på vei opp, forresten. Ok. Du var på vei ned, så jeg. Vi skulle møtes halvveis, da, vet du. Åja. Oh, kan du komme opp igjen? Men nå er ikke det vitsig at jeg... Da bare går jeg ned, da. Ja, ok. Fortsett videre oppover her, da. Ja. Din tur å springe. Jeg tenkte du kunne få den ene bøtta og... hakka. Men... Åja. Oh, den gangen jeg... Jeg tenkte du hadde begynt å hakke ned med deg, skulle du? Nei, jeg sa at jeg var på vei oppover, ja. På vei oppover betyr ikke at jeg har begynt å hakke. Jeg er vanskelig. Ingsekk! Av en eller annen merkelig grunn så fikk jeg en ingsekk. Ja, du får komme tilbake nå så vi får svart. Hvis vi trenger svart. Trenger vi svart? Vi trenger light gray. Nå trenger vi et bein nå da. Det hever vi. Ja, vi har fire, det stemmer det. Det er ganske mange flere. Ja, men vi har hvert fall fire. Trenger ikke bare å dø. Blir du med opp? Jeg er, jeg er nede igjen nå. Hæ? Jeg er nede, ja. Nede og hakka? Nei, jeg sa jeg er nede. Jeg sa ikke at jeg er nede og hakker. Ok, jeg vet ikke hvor nede du er hen. Kista med TNT. Ok. Jeg har lagt en melk og hakka i den kista. Jeg vet ikke. Hvor vil du... Skal vi lage light gray? Det kan du godt gjøre. Hvor mye treverk har vi? Vi er ikke så veldig mye. Vi er tre logs. Ja, nei, for
Vi må ha noen matkilder etter hvert. Ja. Jeg husker ikke om det var light grey eller grey, så jeg stikker på serien og så kommer jeg ned igjen. Ja, den er grunn. Hvis ingen husker det, da. Nei. Ikke Lone Island. Ikke? Nei. Og noen har tatt med mitt støff dit, men det gjør jeg jo ikke. Ser du fin da, den. Light grey. Den trenger jo ikke grå. Nei. Trengte vi bare light grey. Ok. That's odd. Det er siste som er igjen her oppe, bortsett fra diamant. Ja, det kan ikke påstå at jeg har funnet så veldig mye av. Nei, det kan ikke vi. Jeg tenker det er ganske mye av det der nede. Ja, det er det jeg jo tror. Men, ja. Vi kan gi duden 6 raw fish, så får vi... Og en emerald. Så får vi 6 kokte fisk tilbake. Jeg synes det var en dårlig deal, ja, altså. Ja, jeg synes det, ja. Jeg tenkte bare, jøss, hadde du synes du det var en bra idé? Da kan vi heller fiske litt. Ja, men du må gi en fisk, fremdeles. Jo, jo. Du må gi en 6 fisk og en emerald, så får du 6 kokte tilbake. Drømme. I don't like. Jeg skulle bare ha en sånn pusset bar. Og så kan du stå og vente på at vi får ting. Ja. Eller vil du opp og plassere? Neida, jeg liker ikke så mye. Åh, oh, jeg kan spise kake mens jeg venter. Kake. Var det light grey? Det var det. Den fant du fort. Jeg må vente 50 sekunder. Drikk melk, sier Korkar. Vi har alle vannbøttene våre i en eller annen plass. Ja, det er nede i trappa. Det er ikke vannbøtter, det er melkebøtter. Du husker å puste. Krisesjokolade! Jeg har glemt av den. Jeg husker at du er på stream da, så spis pent. Nam, nam, nam. Tygg med å lukke av munnen og så videre. Har du det veldig fint hvis vi nå hadde fått masse, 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 masse. Nei, gjør vi ikke. Fikk vi noen ting i det hele tatt? Ja da. Men ikke masse. Vi fikk 16 logs. Fikk vi? Ja. Jeg ble litt glad i nå. Hvordan kan vi lage mat? Yes, da kan du lage boller. Hvor mange? I hvert fall 2 hver. Men jeg tar og kverker meg selv en tur, ja. Ok. Nei, jeg kan spise kake. Du vil ikke bare ha... Sånn. Jeg har spist kake. Oi, sorry. Det var sånn jeg skulle gjøre. Jeg har ikke lyst på søpla di, altså. Vær så god. Ok! Hadde vi fått masse iron også, så hadde det vært fint, men... Det kan vi grave ut. Ja, vi kan det. Nei, så skal vi fortsette å lage trappa. Du, jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg fant en wither skull. Det har du ikke sagt. Nei, jeg fant det. Jeg vet ikke helt hvor. Eller hvorfor. Men jeg fant det. Okay. Jeg fikk en sugar cane. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg følte for å kutte hekken litt. Den er god.
bli sulten. Ja. Altså, jeg altså, ikke personen min. Ja. Kan se den. Jeg bommet jo litt der på klokka i dag, så hadde jeg tenkt å spise middag før vi begynte. Mm-hmm. Oi. Du fant kista. Jeg fant kista. Men jeg har ingen blokke. Nei, her har du 34 stykker. Var det riktig? Det var det. Ja, dekk det før du her da. Ja, men det er greit at det en gjør det, og en grave. Ja, men noen har jo alle blokkene. Jeg kastet alle blokkene tilbake. Ja, jeg ser den nå. Hva skal det nå da? Hente melk. Tok du ikke med det begge, altså? Jo. Å, du skal helt opp igjen, ja. Ja. Riktig. Stå og slå på den her så lenge. Lager jeg bøtte til. Ja da. Grillmat? Åh, det hørtes godt ut. Jeg spiser grillmat hele dagen, jeg. Lager jeg grillene, ikke? Men det er litt grillmat. Kanskje jeg skal ha det da? Røkte sommerkoteletter? Ja, kanskje det. Jeg tror det er det som står for tur i dag. Okay. Sånn, var jeg flink nå? Jeg tenker jeg. Du må slutte å være salty. Salty? Ikke så salty. Nei, det er ikke helt tatt. Jeg er bare så veldig glad i mining fatigue. Ja, har du husket å drikke melk før du gikk? Mm. Så flink du er. Men jeg kjente å få mining fatigue med en gang jeg kommer hit nå, vet du. Ja, ja. Så det går så fint at det... Jeg har ikke fått den da, jeg har ikke fått den da, jeg har ikke fått den da, jeg har ikke fått den da. 20 år, disiplinert. Og jeg hører så mange baddies, og det var ting der nede! Jeg husker du ikke det fra da du gikk opp da, at det var ting der nede? Jo, men jeg var ikke klar over at det var... Jeg trodde du sto og slo på deg. Jeg tok det skjelettet som sto der, ja. Du har funnet vann. Ja. Kan du bare grave ut et område her da? Jeg tror jeg skal grave meg bort til den boksen der. Se på de. Det er mange av de. Jeg kan klare å komme bort til det området. Jeg går og henter meg mer... Vil du ha blokkesaker? Jeg har 34 stykker. Ok. Jeg går og henter meg vatten. Nei, meg melk. Okay. Det er ikke vittig for meg å drikke melk før jeg går ned, for jeg får mening til det før jeg kommer tilbake igjen. Ja, men du er i hvert fall kvitten mens du er der oppe, da. Jo, jo. Men jeg gir jo ingenting oppe. Ok.
We can do this, Aki. Vi skal ha jord i dag. Ok, du har 4 minutter på deg. Ja. I believe. I can believe I can fly. Ups, jeg falt ned. Jeg falt ned. Ok. I vattnet? Ja. Yeah. Ok. Det var bare å svømme opp igjen, men det var greit nok. Jeg er ikke tynnsetting. Jeg er svulmøring. Men tydeligvis det kommer alt til tynnsets og triksen. Uff da. Det er ikke rart om jeg tenker hvor kjeler det er der oppe. Noen som mener på at han trivs overalt, da. Men, ja. Heia, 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 sier Korkar. Tittet du i boksen her nede? Boks? Ja, den som var i taket. Nei. Ok. Gå opp igjen, da. Samle inn det som er opp inn. Hvilken boks? Kista som er i taket. Det er ikke den som vi var i... Det er bare slime-ting. Trenger vi slime-blokket til noe? Jeg vet ikke. Ok. Vi kan grave oss i veggen, da. Ja, så gjør det da. Silverfish. Jeg prøvde å se hvor langt vi var fra bunnen. Du kan bare grave. Oi, falt jeg ned igjen. En spawner nede. Yeah. Oi, fader. Så fristende å bare... Ok. Oi. Jeg tror vi er ganske nært, Sake. Ok. Jeg tror vi er ganske nært, jeg er lei. Korka trivs ikke i store byer. Det skjønner jeg godt. Jeg ser du har retningssans når du driver og graver. Herregud da. Jeg grev langs veien, veggen, for å komme ned til den tingen. Jeg fikk jo fornyet mining-fatiggen min. Jeg synes vi kunne hatt akku her nede. Husker jeg i andre klasse at jeg satt og så på Einar gi oss en video, og så pappa... Tydeligvis så lurte pappa hva han så på fordi at Einar snakket om konjakken sin smak. Ja, det er jo viktig å ha med på en video om Minecraft. Du, det er ganske mye ufornuftig jeg også har sagt, altså. Jeg vet ikke
for meg si noe annet enn fornuftig. Ok, hvor mange turer tror dere vi må ha før vi kommer ned til det som jeg har lyst på? 279, deler på 42, ganger med 19. Og det blir? Antall turer du må gå. Jo, jo, men... Åh, jeg kjenner at øyet mitt twitcher. Jeg har fått levemus. Ja. Og så virker det litt... Altså, det er sånn typisk sånn meme. Liksom sånn baddie. Ja. I will do this. Før at vi må avslutte. Ja. Ups. Ups. Jeg hoppet ned. Ja. Det er viktig å ha litt skade før du begynner. Ja, ja. Full hjerte nå. Vi må jo drepe disse tingene også en gang da. Hvorfor? Fordi at vi må jo prøve å få se hva som er her inne. Det er ikke det som en spill går ut på. Nei. Oh, man. Okay. Please, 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 please. Dude? Mm? Har du mining fatigue? Jeg har dirt. Mm. Hvorfor, hva skulle du egentlig med dirt etter? Mm. Bare alt? Du må ha 4 stykker av det forresten. Ja, ja, jeg skal få tak i det. Det var bare at jeg har dirt. Mm. Jeg liker Kebab House på Tynset. Kebab House på Tynset er bra. Ok, det er den beste kebaben hele Tynset. Så det heter så mange kebabplasser, altså. Nei, derfor kan de da si at de har den beste kebaben uten å lyve. Ja. Au. Vi har fått besøk. Besøk er dødt. Jeg er 7. Ja, det får holde. Vi har gjort det vi skulle. Det tok bare litt lengre tid enn det vi trodde. Nei, vi skal... Neste punktet er kanskje få jord. Det har faktisk gått lenger enn lista sier. Power på Tynset er dårlig. Er det strøm? Er strømmen deres dårlig? Nei, power på Tynset er jo dårlig. Det vet jeg jo. Det er jo ekspert. Ekspert skifter jo navn. Ja, jeg vet det. Men siden han først snakket om kebab, så tror jeg det var enda et sted som solgte kebab. Nei, jeg tror det er butikken, ja. Nei, jeg er ikke noe fan av den. Det er ikke så veldig mye jeg var der. Det var sånn innom for å prøve å kanskje få hjelp til å finne noe, og så bare ingen som ga det hjelpe, og så var det sånn, nei, jeg gir ikke å være deg. Stikker jeg. Riktig. Skal vi stykke helt på toppen da, og ta med oss noe bein. Dirt og bein. Og saplings, yes. Og gro noe trær. Er sjokomelk fornøyd med Teslaen? Det regner jeg med. Det regner jo med det. Ja, det er en Tesla X på jobben her om dagen. Nice. Ja. Eieren og, ja, hadde et møte med porten vår. Oh. Ja. Seeds. Saplings. Dirt. Dirt. Hoe. Det har vi. Et eller annet sted har jeg sett en hoe. Der har jeg sett en hoe. Og trenger vi gullerøtte? Nei, jeg trenger ikke det helt. Poteter er bedre. Ja. I'm here. Me too.
Jeg har mining fatigue. Ok, kan jeg få låne hakka di da? Det kan du få. Du har ikke lyst til å grave vekk rundt her, kanskje? Jeg tenkte at du gjør det her hvor det var vann, ja. Ja. Så hvis du setter dørten ned her, hvor er det havårsvannen? Da er vi snart tom. Sånn. Ja. De lydene du lager høres helt feil ut. Ja, jeg vet. Det går på fint. Fikk jeg bare en side tilbake? Det skjer av og til, det. Ja, det tør ikke jeg å bryte, da. Du fikk ingen side, du? Jo, jeg fikk en. Åja. Herregud. Så, innen neste så har... du har sikkert laget en minifarm med rødstein og full pakke. Hvorfor det? Så du får mat. Jeg får jo bare to og to sids tilbake, jo. Ja. Der fikk jeg to. Der fikk jeg fire. Ok, nei, nå fikk jeg masse. Greit. Men hvorfor vet du ikke potet? For jeg har lyst til å gro kyllinger. Gro kyllinger, faktisk. Ja. Vi har hans kyllingspåner. Ja. Hvorfor? Jeg tenkte kanskje det var bedre. Hvorfor virker ikke kyllingspåneren? Fordi at vi må ha jord. Nei, vi må ha gras. Oh. Nei, jeg søker. Ok. Sånn, potatos. Ja. For det er jo ganske nyttig matkilde, er det ikke det? Stekte poteter. Jo. Men siden vi har utvidet grensa her oppe, er det noe vi skulle plukke med oss? Nei, det ser ikke sånn ut. Ups. Høres litt ut som de gamle versjonene av Mickey Mouse. Wait. Ok, det var... heil del med derping. Og 3 minutter med noe fornuftig. Ja. En helt vanlig Ragecraft-episode, man har. Mm. Absolutt. Det går jo an å gå ned og hente mer dirt etter hvert, da. Er du lege? Jep, det er jeg. Jeg elsker Bjørn Nyland. Hvem er Bjørn Nyland? Hva er Bjørn Nyland? Ja. Power er plassen hvor du prøver å selge gamle damer den nyeste iPhone når du spør om Duro. Ja. Hæ? Nei, vi fikk en sapling til. Jeg tror Duro, ikke Doro. Men ja. Hva er det Duro? Jeg tror det er Doro. Jo. Jeg tror det er Doro. I hvert fall, min mors ektemann blir grinnet på meg da jeg foreslår det, da han har problemet med telefonen sin. Hvem er Bjørn Nyland? Jeg kan ikke svare på noen ting, og så driver folk og spør meg om hvor er Einar, og hva gir sjokomelk og sånt. Jeg bare, jo, men jeg kan kun svare på meg selv! Så det... ja, hvor er Einar? Ja, hvor er Einar? Jeg vet ikke. Holy crap, vi er klart det. Sake. Nesten i alle fall. Vi, vi mangler siste punkter på lista, da. Hva er det, da? Rulegata. Rulegata, ja. Stemmer det. Stemmer det, stemmer det. Jeg vet ikke hvorfor vi samler sand.
vet ikke helt hva jeg skal med. Jeg får hvertfall saplings da. Jeg er griseglad for det. Du, er Bjørn Nyland, er det Tesla-Bjørn? Er det det? Det kan jo være det tullet der, ja. Aha. Ah, det var jo ikke greit. Få se da, hvor lenge Tesla overlever, for det firma er i, har mye gjeld. Oh. Ja, det går med underskudd hver måned. Jeg lurer på om, nå skal jeg bare teste en ting. Må det være dirt? Nei, må det være gras, eller kan det være dirt? Det var veldig fint hvis du kunne bare spåne en kylling. Be chicken. Chicken be spawned. Jeg har ikke sett på Tesla, Bjørn. Nei. Jeg har jo null interesse av Tesla, så nei, det ser jeg ikke på. Oh no. Oh what? What did you do, du? Åh, fått et morsomt tre. Ja. Nå er vi jo, kan vi lage så mange boller med mat vi vil. Ja, du kan også gå ned og lage en øks, så går det litt fortere. Nei, men jeg har ikke så mye jern nå. Nei, men du kan bruke en treøks, steinøks. Du må ikke ha jern. Ja. Saker? Ja. Genialt. Gidde du å kaste litt treverk, nei, stein på meg, eller? Never mind. I made. Åh. Verden er ny og fin. Jeg kan lage ting. Jeg kan bruke steinhakke. Da slipper jeg å få kjeft fordi at jeg brukte på alt hjernet. Ja, som jeg pleier å kjefte på deg for noe som helst. Jeg kjefter på meg selv, takk. Det er som regel som skjer nå om dagen. Jeg derper, og så gjør jeg teit ting. Og så blir saken litt sånn, Og så blir jeg sint på meg selv. Tesla Bjørn er favorittkanalen til Sander Spiller. Og sjokomelk har masse interesse for Tesla, det er han. Ja, så da du bruker flere millioner på en bil, så bør du ha interesse for det, altså. For å være litt sånn ærlig. What? Ok, dette her er en helt ny verden. Nå er jeg ikke sprudlet så sent lenger. Som sagt, med en gang det er produksjon, så kommer humøret tilbake. Ja, og så sjokolade. Det hjelper ikke så veldig mye, for helt ærlig. Nei, det like grinete før og etter. Eller solgt, som det heter. Jeg er gammel, så det heter Grinete. Tesla Model 3 har det matchet, Antonio. Ok. Ok, en bil som alle har hørt om, men ingen har sett. Det er jo produksjonsproblemet med den bilen. De skal produsere sånn mange tusen i måneder og klare noen hundre. Og der var det ting. Saken, nå tror jeg faktisk vi har muligheten til å gjøre ting, altså. Sånn som å si takk for i dag. Sånn som å si takk for i dag. Hei, hei! Hva fikk du? Hm? Hei, hei, hei. Jeg sa sånn, ha det. Ha det. Ha det til streamen. Bye-bye! Bye! We can find a way. All the joy that we got in our heart lies somewhere in the gray in between. I forget how happy we can be. I am lost without you here.
joy that we got in our heart lost somewhere in the gray in between. I forget how happy we can be. I forget how happy we can be. Girl, where your body look tight? And me and you up inside this dance here tonight. Me no see you with no partner. Whoops, am I right? She say no, but she still say you're forward and right. Then we go in at the corner. Out of the life was make me buy you a drink, babes, if that's alright. Come back with me. Shutting us out like you never act like this before. Turning around, I don't wanna lose you anymore. Falling down, no one's gone.
let it go. You lose this battle. Open your eyes, step by step, you're walking through the door. Turn on the light, you're all out of moves on the dance floor. Me.